Hei, jeg heter Janne Stigen Drangsholt, og jeg er førstemannuensis ved Universitetet i Stavanger. Og i dag så skal jeg ha en forelesning om familien. Her skal jeg snakke litt om hvordan vi betrakter familien i dag. Og jeg skal også snakke litt om familien i litteraturen, og kanskje se litt på hvem er egentlig denne familien nå? Hvor går familien fremover? Titlen jeg har valgt er «Den hellige familien». Og da er vi vel egentlig klare til å starte. Hvis vi slår opp ordet familie i Store norske leksikon, så finner vi at det viser til en avgrenset gruppe av nære slektninger. Når antropologer skal snakke om familien, så viser de videre gjerne til kjernefamilien som en slags grunnenhet. Og så sier de at kjernefamilien er knyttet sammen gjennom tre forskjellige fundamentale relasjoner. Det er den relasjonen som finnes mellom foreldre og barn. Og så er det den relasjonen som finnes mellom barn av samme foreldre. Og så er det den som finnes mellom foreldrene selv. Og når du sier det på den måten, så høres det jo ganske organisert ut. Ganske strukturert. Ganske ordentlig. Men sånn er det ikke. Hvis vi går tilbake til historien, så kan vi se at det var i løpet av den industrielle revolusjonen at organiseringen av familien gikk fra å inkludere mange slektninger i form av en stor familie, til å gjelde bare foreldre og barn, som jo er den såkalte kjernefamilien. Og kjernefamilien ble kjapt en av det moderne industrisamfunnets byggesteiner, i og med at den både sikrer fellesskapet tilgang på arbeidskraft, og at den sikrer selve individet både på et sosialt og på et økonomisk plan. Noen pekte også på hvordan familien dermed i stor grad kunne betraktes som en slags kapitalistisk hersketeknikk. I 1845 kom for eksempel Friedrich Engels med boka «Den hellige familie», hvor han hevde at ekteskapet kun eksisterer for å opprettholde det kapitalistiske system, og understreke at tanken om at middelklassen gifter seg og er monogame for kjærlighetens skyld, er en ideologisk fundert løgn. Engels, som bygde sine teorier på Platon sine tanker om at den ideelle kjærligheten er frigjort fra materielle bånd, sier at kjærligheten kan bare eksistere i et klasseløst samfunn. Og han avfeier dermed familien i samme håndvending, og sier at familien kan heller egentlig ikke eksistere som noen slags sånn ideell enhet i dette kapitalistiske samfunnet. Og dette er høres kanskje litt kontroversielt ut nå, men det var i hvert fall kontroversielt på 1800-tallet, for at aldri har familien vært så viktig som på den tida. Etter hvert som middelklassens arbeid ble utført et annet sted enn hjemme, så ble familien i stadig større grad fremhevet som det gode rommet. I England var dronning Victoria og prins Albert og deres 9 barn ideale for hvordan familien skulle se ut og te seg, og de fremhever verdier som ro, harmoni, og anstendighet. En annen viktig del av familien var de to såkalte separate sfærene, som innebar at far skulle være familiens overhode, og den som sikret det daglige brød, mens mor skulle være engelen i huset. Mor var moralens vokter, og gikk foran med sin uegennyttige oppførsel. Det mest fremtredende trekket på ekte kvinnelighet var nettopp det at du satte andre foran deg selv, og at du hadde svært få personlige behov. På denne måten skulle landet bygges. Derfor var det også utrolig skremmende for hele samfunnet på 1800-tallet når kvinnekampen plutselig skjøt fart på slutten av 1800-tallet og trua disse strukturene. Det var ikke så rent få som frykta at lovendringene som både gjorde det mulig for middelklassekvinner å skille seg og å ha råderett over egne midler skulle føre til at familien kom til å forvitre. Og hvis familien forvitret, hva sto du igjen med da? I løpet av de neste 100 årene så dukket det også opp andre trusler mot denne samfunnets viktigste byggestein. I 1957 så skrev Richard Hoggart en bok som heter «The Uses of Literacy, Aspects of Working Class Life», hvor han snakker om hvordan fremveksten av moderne massekultur fungerer til en ytterligere forvitring av familiebånd. Et eksempel han bruker er hvordan de nye idealene som vokste frem etter 2. verdenskrig førte til at unge menn forlot hjembyene sine for å klatre på den sosiale rangstigen, med den konsekvensen at de aldri kom tilbake og i samme håndvending mistet det sosiale sikkerhetsnettet som familien og lokalsamfunnet representerte.
Resultatet, sier Haggart, var en dramatisk økning I antallet ensomme og klinisk deprimerte storbyindivid og et mer sårbart samfunn. Sosiologen Sigmund Bauman peker også på noe lignende I boka som på engelsk heter Liquid Love, On the Frailty of Human Bonds. Også han nemlig bekymret for alle de bondene som ikke lenger holder oss på plass I moderniteten. Og han peker på religion, ekteskap, klasse og ikke minst familie. Konsekvensen av at disse bondene løsnes, sier Bauman, at det moderne samfunnet blir flytende, og at vi tvinges til å bruke egenskaper, kunnskap og en slags form for indre driv på å stadig knytte nye bånd, som både skal være løse nok til at vi ikke føler oss kvalt, og sterke nok til å hindre at vi flyter av gårde ut I atmosfæren. Bauman sier at hele vår tilværelse går ut på å balansere mellom disse to følelsene. En øvelse som såpass utmattende at vi blir slitne, vi blir leie, og vi blir ensomme. Ut fra dette så kan det kanskje synes som om familien har blitt marginalisert, og at den slett ikke lenger finnes som en maktfaktor eller balanserende element I kulturen. Og at båndene som tidligere holdt oss sammen for lengst er kuttet, og at de stuet inn I skapet sammen med fotoalbum, Commodore 64 og barnetøy. Men det stemmer ikke. Det riktig nok slik at tallet for inngåtte ekteskap har gått nedover de siste årene, men ekteskap fremdeles den vanligste samlivsformen, og familien fremdeles den minste byggesteinen I samfunnet. Den som I bunn og grunn limer sammen. Den som alt avhenger av. Nettopp derfor så handler fremdeles så mange av fortellingen vår også om familien. For vi jo tross alt mest interessert I de fortellingene som handler om oss selv. De som speiler oss og viser oss frem I et tragisk, komisk eller dramatisk lys. Hva ellers skal vi gidde å snakke om? Og hva ellers skal vi orke å høre om? En slik observasjon finner vi også I Martha Norheim sin innføring til norsk samtidslitteratur fra 2017, som har titlen «Oppdateringer fra Lykkelandet». Her skriver Norheim at de siste 15 årene har en stor del av fokuset I norsk litteratur flyttet seg over fra barndom til parforhold, samliv og familieliv. Mens norske forfattere for noen år siden synes besatt av å dissekere sin egen oppvekst for å finne ut hva som gikk rett eller galt, så har fokuset I stadig større grad glidd over på familien. For familien viktig, sier Norheim, til tross for at den under press, fordi han har blitt fratatt nettopp mange av de tradisjonelle og praktiske funksjonene som han pleide å ha. Og kanskje, antyder Norheim, det dette som gjør familien ekstra interessant å skrive om I dag. Fordi den såpass sårbar. For I motsetning til tidligere, når alle hadde hver sin tydelige oppgave, og far var ute og jobbet og bar hjem beikene, og mor var engel, og barna I stor grad var små og underdanige, så dagens familie, ifølge Norheim, I stadig større grad tuftet på følelser, og bygges av medlemmene på eget initiativ. Dette en svært interessant og presis observasjon som understreker en del av de utfordringene som foreldre og partnere I dagens Norge sliter med. Familielivet I dag nemlig I stor grad en slags improvisert øvelse som består av en mer eller mindre klar forståelse av at man må organisere felles aktiviteter, man må ha regler for når ungene skal være hjemme, man må ha regler for skjermtid, man må ha ritualer rundt måltid. Denne forståelsen akkompagneres videre av en god del spørsmål. For skal foreldrene først og fremst være læremestre, eller skal de være kompiser? Familien en slags vennegjeng, eller det en utdanningsinstitusjon for gode samfunnsborgere? Og hvor god jobb har vi egentlig anledning til å gjøre som foreldre I verdens rikeste land? Og vi først og fremst individer, vi først og fremst kjærester, eller vi først og fremst foreldre I familielivet? På 1800-tallet så var dette litt enklere, for da fantes det en god del pedagogiske hjelpemidler som tydelig forklarte både mann og kvinne hva rollene deres bestod I. I Sarah Stickney Ellis sin utdanningstekst Disinterested Kindness så kan vi for eksempel lese følgende instruksjon. En kvinne må alltid spørre seg selv. Hvordan skal jeg klare å bruke tiden, helsen og midlene jeg begunstiget med på beste vis? Noen syke? Da må jeg reise ut og besøke dem ved første anledning.
noen klare til å sette ut på reise, da må jeg passe på at de får en tidlig frokost. Sviktet jeg I å være snill og omtenksom mot familiemedlemmer I går, da skal jeg møte henne med en hyggelig hilsen I dag. Datidens kvinneideal satte alt inn på at mødre og koner skulle utslette sitt eget jeg og være klar til 100% tjeneste for andre. Helt til Virginia Woolf dukket opp. For I Virginia Woolf sin roman Til fire, så møter vi to sentrale kvinneskikkelser. Lily Briscoe og Mrs. Ramsey. Lily Briscoe en karakter som velger seg kunsten og karrieren foran ekteskapet og familielivet, fordi hun vet at de to lar seg ikke kombinere. Men Mrs. Ramsey, hun velger familielivet foran alt annet. Hun en typisk engel I huset karakter, som stadig klar for å møte andre sine behov og fortrenge sine egne. Og der ser man allerede fra begynnelsen av romanen hvor hun sitter og strikker sokker til ungene som bor ute på fyret, samtidig som hun prøver å berolige sønnen sin James, som har veldig lyst til å dra ut på fyret, men som frustrert fordi at faren hele tiden understreker at været kommer ikke til å bli godt nok. Og Mrs. Ramsey har ingen tanker for seg selv. Hele hennes vesen knyttet ut mot disse ungene på fyret, på sønnen som vil til fyret, på faren som kanskje ikke har lyst til å reise på fyret, og vi vet egentlig ikke helt hvem Mrs. Ramsey Hun tenker utelukkende på andres ve og vel. Sånn kan vi ikke holde på, sa Virginia Woolf. Kvinner må få lov til å være et individ. De må få lov til å ha et yrke uten at det skal betraktes som lite feminint. De må få lov til å være kunstnere og forfattere uten at det skal være uglesett. Og derfor så drepte du Mrs. Ramsey. I romanens andre del. Sånn at når Mr. Ramsey strekker armene ut I løpet av natten, så forblir de tomme. Fordi Mrs. Ramsey død. Og det tragisk. Det kanskje verdenslitteraturens vondeste scene. Men det nødvendig. Det finnes også en annen roman som på samme vis som til fyret også begynner med å beskrive en familie som har sommerferie. Og det bind 2 av Karl Ove Knausgårds Min kamp. Denne romanen har utgangspunkt I den 29. juli 2008, og hovedpersonen åpner med å beskrive hvor intensivert hverdagen I sommerferien, og konstaterer at han aldri har forstått poenget med ferie, og at han aldri har hatt trang til det, og at han alltid bare har hatt lyst til å jobbe mer når det sommerferie. Her tonen med andre ord slått an fra første stund, og gjennom hele resten av boken så får vi bilder av en mann som lengter til sitt eget rom, og som blir amper av klaustrofobi I samvær med familien, som rundt han hele tiden, og som stiller krav, og som har behov som han som far må fylle. Og til tross for at Karl Ove ikke akkurat kan si at han sikter seg mot et mannsideal som går ut på at han skal være engelen I huset, så det et ganske sterkt ekko av både 1800-tallets kvinneideal og Mrs. Ramseys selvfornektelse I dette bindet. For han stiller tross alt visse krav til seg selv som far og ektemann, og går helt tydelig rundt med et ideal som går ut på at man skal fylle barna sine følelsesmessige behov, gi dem næringsrik mat, gi dem et ryddig hjem og være til stede. Mot slutten av boken så beskriver sågar Karl Ove lykkefølelsen rundt det å være syk. Selv om jeg verket I hele kroppen, og det I grunnen var helt ulidelig, nøt jeg likevel hvert sekund av det. Ligge på sofaen og se film midt på dagen. Ikke en eneste forpliktelse. Ingen klær jeg kunne vaske. Ingen gulv jeg kunne skure. Ingen oppvask jeg kunne ta. Intet barn jeg kunne ta meg av. I sykdomstilstanden engelen som visker om at man burde ta vare på nettopp et barn eller vaske tøy I stedet for å ønske å skrive, lese eller gjøre ting for sin egen del taus. Interessant nok så det jo ikke sånn at Knausgård sin Min kamp-serie først og fremst blitt mottatt som en tekst som utforsker utfordringen I å håndtere en karriere samtidig som man må ivareta en familie. Noen kritikere mener at årsaken til dette rett og slett ligger I at forfatteren en mann. I et essay på nettstedet Slate så tar Katie Royfe en Virginia Woolf og sier at mens Karl Ove Knausgård blir hyllet som en forfatter som makter å beskrive livet I all dets fylde, så ville Carla Olivia Kraus
aldri blir tatt på alvor, nettopp fordi hun først og fremst vil blitt lest som en forfatter som beskriver familie inn i tid, nei, familielivet, og ikke selve livet inn i tid i detalj. Dette er også noe som Siri Hustvedt tar opp i essayet No Competition, som er med i denne samlingen, hvor hun påpeker at Min kamp er en svært feminin tekst som makter å ta inn over seg alle de nyansene og følelser som dukker opp i et hjemmeværende liv, men at dette er noe som hverken forfattere eller kritikere har evnet å se. En mann skriver nemlig ikke om den intime sfæren som er familien. Han skriver om de store tingene. Likevel så er det slik at Min kamp først og fremst handler om det indre idealet som krever at vi fraskriver oss våre egne behov og selvutsletter oss selv til fordel for barna og til fordel for familien. Noe som i neste grad fører til intense følelser av utilstrekkelighet og skyld og skam, særlig for kvinner. Derfor er denne konflikten også et gjennomgangstema i samtidslitteraturen som helhet. Vi finner det også i Elena Ferrantes Napoli-kvartett, hvor forfatter og alenemor Elena Greco til stadighet opplever umuligheten med å både være kvinne med egen karriere og kvinne som er en god mor. I historien om det tapte barnet fra 2016 så får hun beskjed av ekssvigermor om at «En separert kvinne med to barn og dine ambisjoner må ta inn over seg realiteten og finne ut hva hun kan og hva hun ikke kan gi avkall på». Og de gjentatte forsøkene på å ikke gi avkall på noe fører til stadig store bølger av sorg og skam. For Elena reiser fra ungene sine, fordi at hun liker å reise fra dem, fordi at hun liker jobben sin, samtidig som hun savner barna og vil hjem til dem. Alt på samme tid. Og i den selvbiografiske Blue Nights, som jeg har her, av John Didion, så oppsummerer hun sin egen rolle som mor i setningen «Pust tennene, børst håret, hysj, jeg arbeider». Og hun erkjenner med en stor dose skyldfølelse at hun aldri satte arbeidet til side for barnet. Refleksjonen ender med at hun spør seg selv, «Var jeg problemet? Var jeg bestandig problemet?» Og vi lurer på om Virginia Woolf fremdeles har rett, om det fremdeles er slik at man må gjøre som Lily Briscoe for å kjenne en viss form for ro og harmoni i tilværelsen. Familien er med andre ord en kompleks konstruksjon som forholder seg både til ideal som skal oppfylles og intense følelser av sorg og angst og skam i den grad man ikke makter å gjøre nettopp det. Kompleksiteten ligger for øvrig innebakt i selve ordet familie, som kan spores tilbake til det latinske familia, som igjen kommer fra ordet famulus, som betyr tjener eller slave, og har ukjent opprinnelse. Og i en bok som heter An Introduction to Literature Criticism and Theory, så sier Andrew Bennett og Nicholas Royles at, på engelsk så finner vi avlederen familiar, som betyr kjent, noe som også skaper assosiasjoner til antonyme unfamiliar. Og dette vekker igjen assosiasjoner til Sigmund Freud sitt begrep unheimlich, som på norsk gjerne omsettes som det uhyggelige, og som viser til noe som på samme tid er velkjent og er knyttet til hjemmet, og som er ukjent, som vi kan se gjennom prefikset un. Og i Freuds tekst, som heter Das Unheimliche, så forklarer han at dette ordet betegner et slags grensefenomen, hvor fornemmelser av frykt og ubehag er knyttet nettopp til at noe er så kjent og trygt og hjemlig og skremmende på samme tid. Følelsen av uhygge skyldes ikke bare at noe skjult eller fremmed trenger seg inn i det kjente, men at det kjente i seg selv har noe fremmed ved seg. Og for å forklare hva han mener, så viser Freud til dobbeltgjengere, til roboter, til følelser av déjà vu, men vi trenger egentlig ikke å gå lenger vekk enn til noe så hverdagslig som familien. For hva er ikke på samme tid så kjent og så ukjent som familien? Hva er ikke på samme tid så kjent og så ukjent som sin egen rolle som familiemedlem, som mor, som søster, som far eller som bror? For vi vet jo hva som forventes av oss.
Og sjokket over å ikke oppføre seg akkurat på denne måten nesten like stort hver gang. Dette noe som Monica Isakstuen utforsker i sin roman Rase, som kom i 2018. Her møter meg mor som stadig mister besinnelsen i møte med sine egne barn. Gapet mellom intensjon og handling, mellom ideal og virkelighet, utvider seg stadig i denne romanen, og vi kan lese at hovedpersonen konstaterer at «jeg er så redd for hendene mine». Hun ber en bønn om å gå over i et mildere toneleie. «La meg ta i barna mine med varsommere hender. Vær så snill, hjelp meg». Og dette er veldig interessant, for i en gotisk tradisjon så er det ingenting som er så unheimlig eller så uhyggelig som ens egne hender. For hendene representerer en motvekt til alt det som er kjølig, alt det som er overveid, alt det som er logisk, alt det som hodet har representert for oss alle siden opplysningstiden. Hendene er kreftene som subjektet ikke har kontroll over, som strekker seg etter forbudt kunnskap og utfører unevnelige handlinger, stikk i strid med det som individet har tenkt å gjøre, eller ønsker å gjøre, eller skulle ha gjort. Det derfor hovedpersonen i stadig større grad begynner å frykte at du rett og slett ikke et godt menneske. «Tenk om jeg innerst inne ikke god», sier hun til mannen sin. «Hva slags menneske jeg egentlig?» Og hun sier «jeg pleide ikke være så sint». Hennes eget sinne unheimlig eller uhyggelig, fordi det både kjent og ukjent på samme tid, og det representerer en total kontrast til det morsidealet som hun forholder seg til, og som hun ønsker å gripe etter med intellektet. Og dette idealet antydes allerede i romanens epigraf, som tatt fra Rousseau sin Emil eller oppdragelse. Hvor mye ømhet og omsorg må hun ikke vise for å bevare fellesskapets bånd i hele sin familie? Og endelig må ingenting av dette være dyd, men tilbøyelighet. Ellers ville menneskeslekten snart være utslettet, skriver Rousseau. Og det var Rousseau sine påbud og tanker som lå til grunn for 1800-tallets kvinneideal. For en engel skulle ikke sette opp godhetsideal i form av en lista som hun hang opp på kjøkkendøra. Hun kunne riktig nok lære seg noen konkrete ting, som for eksempel å kle seg smakfullt eller å finne ut hva som lå i konseptet ærbarhet. Men akkurat dette med å være god, det skulle ligge naturlig i en mor. Og også i en kvinne, for hvis ikke så var hun mindre kvinne, mindre menneske. Og det var derfor Florence Nightingale og flere andre middelklassekvinner på denne tiden endte opp med tvangsforestillinger om at de egentlig var forkledde monstre. Men som og disse monstrene kunne når som helst rive av kvinneforkledningen og vise seg fram i all sin grusomme prakt. Men for å sitere Lily Briscoe i Til fyret, hva betyr det da? Hva betyr det hele? Hva er det vi sikter mot, og hva er det vi streber etter? I en annen bok av Monica Isakstuen som heter «Vær snill med dyrene», og som kom ut i 2016, så er målet rett og slett å redde familien i en eller annen form. Da kan du redde deg selv. Men allerede i det denne romanen åpner, så har hovedpersonen Karen tatt valget som fører til at familien oppløses. Og det fører til at mindre, eller det fører til at alt mer eller mindre oppløses. Du er faktisk ganske heldig da, sier venninnen. Småbarnsmor med egen tid. Hvor mange av oss har det liksom? Men for Karen så er barnefri synonymt med at hun har mislykkes i den ene oppgaven som virkelig betyr noe. Og dette er et refreng som blir gjentatt igjen og igjen gjennom hele romanen. Og om nettene så ligger hun å tenke om barnet at «jeg har sviktet henne, hun ødelegges». En lignende følelse av svik og redsel for å ødelegge finner vi i Tiril Broch Åkres roman «Redd barna». Hvor en familie velger å flytte ut av Oslo etter 22. juli for å redde barna. Vi får høre hvordan mor og Tanja helt fra begynnelsen er redd for det motsatte, nemlig at hun skal ødelegge barna. Etter at Ida var født, gråt jeg for at jeg ikke klarte å håndtere den lille kroppen på noen god måte, skriver Åkre. Jeg husker jeg var sikker på at jeg skadet henne for alltid i de ukene. Men så gikk tiden, og alle snakket meg bort fra det. De tåler så mye, sa folk. Det er mer enn bra nok. Alt du gjør er mer enn bra nok.
Men så det ikke bra nok. For Tanja mistet et barn. Og det ikke bare det barnet som går til grunne. For hele tiden så snakkes det også om asylbarna som blir sendt tilbake til et krigsområde. For vi klarer ikke å redde barna. Men det det vi må. Men hvorfor må vi redde barna? Det får vi også svar på i Åkre sin roman hvor Tanja spør, hva et barn? Det ikke bare et menneske i miniatyr. Det mer som et lite fortettet kraftfelt som trekker til seg det levende. Et barn hellig. Og i vår kultursfære så det kanskje faktisk sånn at barnet helligere enn selve familien. Dette også noe som litteraturforsker Marina Warner har kalt vår tids barnekultus, hvor de voksne sin idealisering av barnet og barndommen ekstrem, fordi dette så å si det eneste som oppfattes som stabilt. Warner hevner videre at denne barnekultusen har gått så langt i dag at vi faktisk bruker barn som garantister for menneskehetens gode rykte. Vi ser på barn som en slags godhetens skatt, og måten vi behandler dem på har blitt en test på hvem vi egentlig er. Kanskje dette noe av grunnen til at så mange av modernitetens fortellinger om barn en utforsking av hvordan disse hele tiden står i fare for å bli ødelagt av omgivelsene sine. På 1800-tallet så tenkte vi at, folk tenkte at barnets grunnleggende uskyld var så sterk at den i seg selv kunne hindre dette i å skje. Og et eksempel på dette legendene rundt Kasper Hauser. Kasper Hauser dukket i 1828 opp på et torg i Nürnberg og skal frem til da ha blitt holdt fanget i et mørkt rom uten kontakt med virkeligheten. Til tross for denne brutale oppveksten, så var det mest fremtredende trekket ved Hauser det milde vesenet hans, og han var kjent for å til og med plukke loppene fra sin egen kropp for så å sette dem fri. Og dette noe som vi også møter i mange av de store romanene fra 1800-tallet. For eksempel hos Charles Dickens så ser vi at Oliver Twist ikke blir korrumpert av å bli inkludert i denne forbrytergjengen i Londons underverden. Og Cosette i Victor Hugo's Les Miserables blir heller ikke korrumpert selv om hun vokser opp hos det usympatiske og voldelige ekteparet Thénardier. For i barnekultusens tid, som på mange måter har sitt utspring nettopp i fremveksten av kjernefamilien sent på 1800-tallet, så ligger det en erkjennelse, det jeg skulle si var at det nå som barnekultusens tid, så ligger det en sterk erkjennelse av at barnet ikke har denne iboende uskylden og godheten i seg, som kan beskytte dem fra omgivelsene. Her så lar vi oss føre av erkjennelsen av at miljøet faktisk kan ha sterkt negative konsekvenser for barnets utvikling. For i en verden hvor det finnes så mye ondskap, så kan det fort gå ufattelig galt. Det rett og slett en fare for at vi ikke klarer å redde barna. Og hvis vi ikke klarer å redde barna, så klarer vi heller ikke å redde oss selv. Denne følelsen delvis knyttet sammen med noe annet som Sigmund Bauman veldig opptatt av, som han kaller for modernitetens grunnleggende følelse av frykt. Han sier at frykt et annet dominerende trekk ved vår kultur, noe som fører til akutte følelser av ambivalens og usikkerhet og angst. Og i en slik skygge så vil barndommen fremstå som enda mer uskyldig, enda mer idyllisk, og man vil hegne nettopp om sine egne barn som om det gjelder liv og død. For det gjør det jo. Derfor, sier Bauman, er også kunsten i vår egen tid i stadig større grad preget av frykt. Samtidig så ser Bauman også kunsten som et potensielt stabiliserende verktøy, ettersom den representerer et rom hvor vi kan øve oss i å tenke annerledes. Kunsten gir oss et bilde av frykten og hjelper oss på mange måter til å forholde oss til den, i tillegg til at den faktisk kan gi oss håp. Italo Calvino kalte i sin tid eventyrene for trøstefabler, fordi de alltid tilbyr håp, enten det dreier seg om forløsning fra fattigdom, overgrep eller undertrykkelse.
Dessuten en lykkelig slutt en av sjangerens mest typiske karakteristikker. Dette også grunnen til at Angela Carter mente at eventyrets ånd kunne oppsummeres som heroisk optimisme. Det denne som i bunn og grunn styrer fortellingene, og som ender opp med å løfte grusomme handlinger opp og føre dem fram til en lykkelig konklusjon. Eventyret gir oss håp, enten vi er ekte barn, barn som har blitt voksne, eller voksne som tilbringer mesteparten av tiden sin til å ønske at de var barn. Når det gjelder romanen, så ser banen litt annerledes ut, til tross for at mange forfattere gjerne også vil lede leseren opp mot lyset på slutten. Men hvor er det trøsten og håpet ligger i den kunsten som vi presenteres for? I mange bøker så kan det synes som trøsten og håpet faktisk ligger i hverdagen, i balansen eller i normaliteten, at det den som fremheves som et ideal. I Redd Barna tenker Tanja at for litt over et år siden var jeg et normalt menneske. Da gjorde jeg alt riktig. Og på mange måter så handler familielivet nettopp om å holde på normaliteten. Å holde seg i en sfære hvor det er rutiner for måltid, hvor det er regler for skjermbruk, felles aktiviteter og alt det som er familien. Det er dette som er oppskriften til suksess. Og hvis man klarer å holde på denne normaliteten lenge nok, så får man i verste fall barn som i Nina Lykkes Nei og Atter Nei beskrives som flinke til å ta vare på seg selv. Når hovedpersonen Ingrid betrakter disse sønnene som hun og mannen har gjort alt for opp gjennom årene, så lurer hun på om det kanskje var bortkastet arbeid. Ikke for henne og Jan kanskje, i og med at de opplevde tilfredsstillelsen i å gjøre sin plikt ifølge tidsånden, men for guttene så det ikke ut til å ha gjort noen forskjell. De var hverken spesielt flinke på skolen, eller spesielt omgjengelige eller snille. Alt med dem var gjennomsnittlig og alminnelig, og hvis Ingrid skulle karakterisere dem på noen måte, så ville hun sagt at de var flinke til å ta vare på seg selv. Akkurat dette med å være flinke og ta vare på seg selv er faktisk ganske interessant, fordi det er et av de målene som Rousseau fremhever i sin avhandling Emil. Her henvender han seg til den kjærlige og forutseende mor som nettopp skal hjelpe barnet til å ta vare på seg selv som voksen, og tåle skjebnens slag, og trosse overdådighet og nød, og om nødvendig å kunne leve i Islands ismasser eller på Maltas glødende klipper. For familien er også knyttet opp til det greske oikos, som betyr hjem eller bosted. Og familien er også oikos, er det som først hjelper oss inn i verden, som deretter hjelper oss å føle oss hjemme i verden, og som til slutt, ideelt sett, skaper en følelse av det Heidegger kaller væren. På denne måten er familien også en integrert del av såkalt the quest, eller oppdraget, som i mange tusener av år har utgjort grunnsteinen i alle fortellinger. Her blir en helt sendt ut på oppdrag, møter motstand, finner den hellige gral og bringer den med seg hjem igjen. Det er familien som sendes helten ut, og det er familien som tar imot du når hun kommer hjem. Men hva om familien feiler da? Hva om familien ikke makter å skape en helt som kan sendes ut for å finne den hellige gral? Hva om familien i stedet har slitt så mye med indre konflikter og nevroser at helten bare kollapser på dørstokken og ikke klarer å reise noe sted i det hele tatt? Eller om familien har mislyktes i slik grad at helten ikke klarer å lese kartet og går seg vill i skogen og sulte ihjel? Eller om helten ikke orker å reise tilbake og blir gående rundt i verden, hjemløs og hjemsøkt av familiespøkelsene? Da er det familien som har sviktet. Så hvordan innfrir så familien? I Josefin Oleviks bok som heter Den befridde familie, som ikke er en roman, men som kom ut på norsk i 2019, spør hun om det er naturlig å holde på den tradisjonelle kjernefamilien i et samfunn hvor man strengt tatt ikke trenger en mann og en kvinne for å få barn. Boken har sin grobunn i Oleviks eget valg om å reise til Danmark og få barn ved hjelp av en donor uten fremtidig ansvar.
Dette kan Olevik gjøre fordi den skandinaviske velferdsstaten I stadig økende grad både har lagt til rette for likestilling, samt tatt ansvar for tradisjonelle familieoppgaver og gjort det mulig å få barn uten å være en enhet som består av en mann og en kone. Alt dette tatt I betraktning, så det kanskje på tide å se litt hardere på kjernefamilien, sier Olevik, og spør om dette den mest samfunnsnyttige måten å organisere enkeltindividene på. For det jo ikke som om familien perfekt, dette har vi jo sett mange eksempler på bare gjennom denne forelesningen. Man har jo sett at den har uklar organisering, det vanskelig å ha den sammen, den ikke alltid bra, ungene kan ikke alltid reddes, og dessuten så det ikke til å komme vekk fra at den fortsatt har en struktur som mer eller mindre hierarkisk, og kanskje allermest I fordel far. Det Josefin Olevik dermed viser oss gjennom sin tekst, en slags frihetskamp for å utvide konseptet kjernefamilie. Hun ønsker seg at kjernefamilien skal bli åpnere, og at man ikke skal legge et like sterkt fokus på foreldreparet eller på kombinasjonen av mann og kvinne som de mest naturlige omsorgspersonene. Hvorfor kan ikke familieliv bygges på nære relasjoner til kvinner eller andre familiemedlemmer, spør hun for eksempel. Og høres litt ut som Sigmund Bauman, som sier at vi I moderniteten selv velger hva slags bånd vi skal pleie, og hva slags bånd vi skal kutte. Kan det innebære at vi slett ikke trenger familien? Vi lever jo tross alt I en tid hvor frihet til å velge I stor grad trumfer alle andre slags hensyn. Og det sannsynligvis derfor vi stadig tar kontakt med folk via digitale plattformer som sosiale medier, og fortsetter å legge ut bilder og statusoppdateringer. Vi håper at disse relasjonene skal hjelpe oss å slippe unna familiefengselet. Samtidig det tydelig at vi også har behov for det sikkerhetsnettet som familien tross alt Vi trenger å kjenne på at det finnes noen som stiller opp for oss og gir oss trygghet og kjærlighet og omsorg, selv når vi ikke ser Instagram fin ut eller har energi til å gjøre oss om, til attraktive venner. Når vi har null energi og bare den kjedelige versjonen av oss selv, så familien ganske grei å ha. Når vi ikke har jobb eller fritidsaktiviteter til å distrahere oss selv med, når pandemien herjer og vi alle I lockdown, da ser vi at familien tross alt har en funksjon, og vi lengter etter alt det som familien har å tilby, og vi håper at den på et eller annet plan kan innfri. Tusen takk for meg, og tusen takk for at du så på denne forelesningen.